Hallo YouTube, det her Vengot på VNG TV, og i dag skal vi åpne de nye pakkene som har kommet. Just bear with me. Zhutun would like to be the first welcome to... Nice. Deal damage equal to this minion attacks randomly split. Den der nice. Aha. Må du seriøst åpne en og en sånn? Det tar jo ikke lang tid, da. Rare. Hora rare i første pakke, det er ikke verst, egentlig. Det er ikke ut som du har noe spesielt, da. Ja. Whenever, aha. Rare. Det ser ikke ut som det noe spesielt. Draw card. Ah, den litt, faktisk litt nice. Den kan være gjerne nice. Ikke noe spennende der. Ikke noe... Jo, den kanskje. Jaha. Epic! Use a friendly minion, add one copy. Aha. Nice. Epic nice. Jeg håper i hvert fall på en eller to legendary. Sist gang jeg kjøpte sånn femte pakke fikk jeg ikke en jævla legendary. Eller jeg fikk dust da, men... Benevit this attack and kills a minion. It may attack again. Den jævlig nice, faktisk. Choose a friendly minion. Ja, det her var bra. Fortsett sånn! Rare. Summon to 1-1 spiders. Han gir det noe mening at den er... Ja, greit. Hva mer har vi her da? Legendary. Nice. You're chosen one cards. Aha. Ikke verst. Kanskje ikke den beste legendaryen, men legendary er legendary. Destroy a frozen. Den jævlig nice. Boba er to koskar da, det var bra. Jeg spiller som regel bare mage, så... Enda en legendary. Wow, sær. Den der jævlig bra, da. Den jævla sweet, faktisk. Ikke verst. Det der var jævlig bra kort. Sånn seriøst. Golden kort er jo alltid nice. Drake, drage. Se som jeg kan endre litt på dragedekket mitt nå. Jeg kan i hvert fall ha den 10 i dragen, ass. Enda en legendary. Kan den der sterk, da? 8 damage to all minions. Holy fuck. Inkludert han der, eller? Nei, det kan ikke være det, vel. Åja, death rattle, da. Åja, ok. Nice.
Den er litt nice. Nå har jeg egentlig aldri spilt noe sånne Murloc-dekk da. Vi startet i hvert fall jævlig bra her nå. Fått en del legender allerede. Epic! Destroy all minions. Draw a card for each. Den er nice. Warlock, det spiller jeg nesten aldri da, men... Faceless Behemoth. Det er som jeg har fått en del dyrekort her da. Den er jævlig bra. Det var så mye kule nye drager det kom til, det liker jeg. Summon a random... Golden Rare. Nice, nice. Deal 9 damage randomly. Aha. Den er ikke... Jeg er ikke så happy for de der som kan hitte deg selv heller, ass. Fan, det er jævlig sterkt kort å være... Den der og Mirror Mage kan være bra, men være en jævlig bra start, da. Give a minion 2-6. Fy faen. Det er selvfølgelig Priest som får det da. Kom igjen da, med en legendary. Rare. Epic! Enda en drage. Det var han der jeg fikk i stad. For each enemy minion det stod to. Aha. Den er ikke så dum, Mel. Ja. Resten var ikke noe spesielt, egentlig. Drage. Epic. Mage Scort er alltid nice. Får en del Dusk nå da. Kanskje jeg får kjøpt en Legendary til. Nå bare er jeg litt usikker på hvem Legendary jeg burde skaffe meg da. Av de nye kortene her, så... Det får jeg google litt, egentlig. Ellers sjekke hva som er for noe. Bear. Faen, den der, ja. Faen, den der. Det er ikke noen grunn til å bruke den der, egentlig. Golden Common. Ja. Golden er som sagt alltid nice å få. Gir en del Dusk. Kom igjen da, med Legendary. Nei. Legendary. Epic. Rare. Your weapon cost 2 less. Den kan være nice. Replace your power and warlock. Ah. Replace your hero power. Med hva da? Ja, med navn. Ok.
ikke noe spennende. Noe spennende, add a random classer. Den nice. Rare. Kom igjen da, legendary! Men... nothing interesting. Epic. Taunt, battleground gain, one health for each enemy minion. Nice. Ja, men det er jo ikke sånn. Ah. Jaha. Drage. Kan ikke jeg få min legendary, sa jeg. Fannet at jeg fikk den der 10-dragen er jo jævla nice. Der ja! At end of your turn, put a minion from your deck into your battlefield. Nice, nice, nice. At the end of the turn, minion. Den faktisk... den kan være jævlig sterk. Og tidlig at hvis du får bruke sånne der minions med battlecry, så er det ikke alltid du får noe ut av den battlecryen. Det er det eneste som er litt dritt med det. Dritt med det. After you summon a minion, give it 1-1. Den nice. Give all detrial minions. Ah. Den faktisk ikke så dum den her, siden du kan stacke opp sånn som den der jævla edderkoppen. Nice, nice. Epic taunt, copy of friendly minion. Det er ikke en helt. Ah. Nice. Litt, jeg synes det var litt dyrt kort egentlig, ja, men ok. Det er nice, taunt. Du kost. Jeg vet ikke om det er noe kort å bruke, men du. Give a minion 2-2. Så bits du opp. Kan jeg med legendary, ja, please. Skal i hvert fall ha en med legendary, synes jeg. Legendary, I want. Fan, jeg har fått mange av de der faceless beamet, altså. Sikkert som jeg får noe golden legendary da. Ok, siste pakka. Nei. Men den der dragen der er ikke så dum altså. Ok. Det var det. Da er det jo å bruke dust som en motherfucker. Faen, jeg hadde ikke så mye dusk. Faen. Det er noe interessant her, da. Jeg vil sjekke ut her, da.
Er det noe spennende her? Vi går rett hit, vi. Skal vi se, at the end of the turn, den her er ny. Nei, det er den ikke. If you can trust it. Ah. Jeg har lyst på den dragen her, jeg. Denne også, for den saks skyld. Jeg har lyst på alle dragene, det hadde vært fett. Men den der, var jævlig nice å få. Sånn seriøst. Cast a random spell for each spell you cast. Summon your death rattle minion that died this game. Ah. Fan, den der har vært jævlig svit da. Men vi skal i hvert fall ha en kort der vi skal ta vekk da. Vi tar vekk Elise. Så putter vi inn deg. Er det noen dyre drager her jeg fikk av? Den bytter vi. Drage. Han er den tidligere drag, faktisk. Ja, vi prøver sånn. Det er ikke noe mer drager her som jeg har fått. Ok, da. Vi prøver. Jeg skal sjekke new deck. Har det kommet noe nytt her, liksom? Madness and Magic. Da, hvem er det jeg kortet jeg... Jeg mangler en sånn Twilight. Så mangler jeg Alex. Jeg må skaffe meg den der da. Ja. Her mangler jeg Pyroblast. Men jeg liker ikke den Pyroblast. Ok, hvis det var noe som gav deg å se så langt, så er du syk i huet, ass. Greit, takk for at du så på, og ha det bra.